aner visse vibrasjoner i båten. Ja, det gjør det. Jeg begynner plikta å gå nå. Ja, hvis du løser plikta. Du, det en overkant? Nei. Hæ? Nei, ja. Det lange linen. Hele linen bort på. Du begynner å gå fort her når du starter. Nei, ja. Det å fære ned ikke noe alternativ. Det kan jeg bare si. Da må jeg ligge I båten. Det noe godt å stå på land nå. Faen, steinen den beveges ikke enda. Nå smil nå litt. Ja, da har vi temmingen. Husk nå. På Steinfossen. Ser du da? Ja, nu ser jeg den. Den så. Skal hit. Kom hit frem. Kom hit frem. Nå har jeg suget taket om det midt I. Han var skru på fort som en steg. Gratulerer! Takk, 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 takk! Slå det igjen, det på noen du må! Skulle du bytte den fortet? Nei! Skulle du bytte den fortet? Det godt! Lukt! Nei, la den bare være! Fortømmen av! Ta noe vare på flua! Dritt nå I kroken! Det ikke hiv flua! Bra kruve, ja. Ja, takk for kruv. Vi begynner å snakke på fortum, der må vi få tak I det. Tryffes her, så ta oss rød og bære. Det var kjempegreier. Jeg legger bare I båt. Han tåler litt blod nu. Ja, det skal være. Jeg kan gi og bli for klart. Satan, hva skal jeg gjøre det? Vi skal ro resten av... Ja, vi skal ro fan helt til julaften.